أخبار اليوم. Når jeg ser på siden, så virker det ligner på Stoltenberg. Du mener jeg ligner på Stoltenberg? Er det Stoltenberg, da? Ja. Nei, det er midlertidig, fordi vi har så mange nå, men for neste år så går det vel ned noe. Men kjære all verden. Ser du hvem som kjører bilen? Det ligner øyepartiet, kanskje? Ja, det er øyepartiet. Ser bare øyepartiet. Det er kanskje bare øyepartiet. Hva er det da? Ja, men fy faen, det ligner da! Hæ? Men hæ? Hæ er det? Hva? Så du begynte å kjøre taxi? Ja. Ja, kan få si. Så nå var jeg jo kjempeheldig, for jeg hadde tenkt at jeg skulle skrive brev til deg. Altså, man må tenke og prøve å motivere elevene uten karakterer også. Det er klart man følger de kravene som er satt fra både stat og kommune. Men hvordan det liksom driftes er jo veldig forskjellig. Og det er hele poenget med skolepolitikken, egentlig. Det er å sørge for at både de flinke og strekker seg til å bli bedre, og de som sliter litt, så får litt ekstra hjelp. Skal du stemme til høsten, da? Ja. Det er bra. Det er viktig. Du er enig med meg i Ålesaken? Nei, SV er enig med deg i Ålesaken. SV, ja. Du er ikke enig. Nei. Men når vi begynte å prate om skolen, så glemte jeg litt at du har lyst til å kjøre. Ja, det er bra, det. Det var først.